golfball, en kompakt liten kule som skapt for harde påkjenninger og lange svev. Men hva skal egentlig til for å knuse en golfball? Det er hva vi akter å finne ut av i Hvordan knuse en golfball. Vi kjenner alle igjen denne James Bond-scenen, der golfingers assistent knuser en golfball mellom fingrene. Riktig nok så er jo dette bare et filmtriks. Men hva skal egentlig til for å knuse en golfball i virkeligheten? Det er spørsmålet vi har stilt oss, og som vi nå skal forsøke å svare på. Man skulle tro at hvis man bare slang en golfball hardt nok i bakken, så ville den sprekke. Men faktum er at golfballer egner seg utrolig godt som sprettballer. Derfor har vi tenkt at det er mer virkningsfullt med en slegge. For å gjennomføre dette forsøket har vi dratt ut i Lillemarka. Med oss har vi vernebriller og slegge. Og så får vi se om ikke golfballen overlever sammenstøtet. Like hel, jo. En golfball består jo da av dette ruglete skallet av hard plast utenpå, og kjernen kan enten bestå av sammenviklede gummitråder med væskefylt sentrum, eller den kan rett og slett bestå av massiv gummi. Så jeg har litt vanskelig for å se for meg hvordan det skal være mulig å knuse massiv gummi, da må du i tilfelle kjøre over med en dampveivals eller et eller annet sånt, og ikke vet jeg. Golfballens egenvekt var ikke nok til å knuse den, heller ikke sleggens tyngde. Nå går vi over til vårt siste håp, å mose den. Ved hjelp av denne skruestikka kan vi på rolig vis mose den sammen til den begynner å slå sprekker, forhåpentligvis. Og jeg kan love dere at dette er et langt større press enn du kan oppnå under noen dampveivals. Og i tillegg så har vi latt denne ballen ligge i fryseren noen dager, for å gjøre den sprøere. Så hvis ikke dette funker... Nei, da funker ingenting! Oh shit! Jeg tror den sprakk. Kjære seere, vi har lyktes. Slik knuser man en golfball. Vi har klart det. Vi har lagt en golfball, dere.